Oh, FIFA! Oh, FIFA! I don't know about you! Isn't that a... Yeah, that. Det var ett liv, da. Ja. Åh, hun bare stakk. Jumpscare. Med den der. Prøver du å drepe oss? Åh, fy faen, ass, den liten der. Hvem er det? Ah! Ja, der er den. Hun dem. Ah! Jeg prøvde. Jeg hørte deg som det. Let's go. Før ikke vei lenge. Kjør i. Ikke børstei. Shit, løp, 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 løp! Han er da, vi med meg da.